Nå det jo ikonisk scene. Ja. Oh. Is it too much that ass? Mm. Dick. Kan jeg spørre om en ting? Mm. Har du hooket opp med noen fra Skam? Skuespillerne? Oh, det meg! Du filmer reaction video. Men vi matcher jo da. Ja, men hvis jeg også henter mine sånne, jeg har jo sånne som har du, spiller. Har du akkurat det? Typ? Gul da. Ok. Herregud, gul. Get them, girl. Herregud, den scenen her da, vet du, ja. Da var det... Gjorde du det? Ja! Sånn. Ulrikke har vært på pole dance-kurs, så du har det også på den andre armen nå. Oi, herregud, du sterk! Jo. Så gjør det igjen! Vi ser like! Vi matcher jo da, herregud! Det må vi fortsette å gjøre! Det må vi gjøre, herregud! Hei, nille mennesker! Yes, velkommen tilbake til min kanal! I dag så har jeg en veldig spesiell gjest. Jeg trenger ikke å egentlig introdusere deg. Det nemlig Ulrikke Falch! Vi skal ha en Skam reaction videoblogg. Og jeg gleder meg helt synssykt mye. For du har tatt frem med klipp vi skal se på. Og forhåpentligvis får vi litt sånn gossip og hvordan det har vært å filme diverse scenene og alt mulig sånt. Men først kan jeg fortelle at jeg og Ulrikke, vi ble kjent da... Eller vi har jo sett hverandre og vært mye sammen på diverse eventer og happenings og jobb, men vi ble godt kjent da vi spilte inn musikkvideoen til Generation 2.0. Sant det! Yes, da etter at vi filmet den musikkvideoen, så satt vi der i mange timer og pratet, og bare... Da ble jeg virkelig, altså ble jeg forelsket i deg da. Og siden da så har vi vært veldig nære venner, hengt masse sammen, mye kreativt og gøy, men likevel så har vi... rom for å snakke om veldig mye følelser, da. En det er viktig. Ja. Vi må snakke om følelser. Yes. I dag og nå skal vi ha en liten reaction-video. Ja, først må jeg bare spørre deg, da. Hvordan har liksom... Lander du noen gang fra Skam? Eller har du landet i det hele tatt? Det har vi snakket om mange ganger. Det er du som minner meg på sånn shit, sant? Ja. Det jeg var med i Skam. Men jeg har landet, absolutt. Ja. Og så har jeg litt sånn følelsen av at... Og det synes jeg er litt kult også, at man blir veldig fort glemt. Glemt? Ja, men sammenlignet med hvordan det var da vi spilte inn, ja, sånn, ja, som var så intenst. Mens nå kan jeg jo gå på gata uten gjenkjent. Det synes jeg er kult. Ja, men jeg tror nok, altså, går man forbi deg uansett, så vet man jo hvem du er. Altså, du har puttet deg selv on the map. On the map. Yeah. Men ja, også bare... Nei, jeg tenkte at vi kan se litt senere, og jeg kommer til å spørre masse spørsmål. Og fordi jeg synes jo Skam er seriøst den beste norske serien ever. Og du er jo en så fantastisk god skuespiller. Jo, du er det! Ja. Så det blir bare gøy å se litt behind the scenes og alt med litt sånn gossip som du har da. Så. Sitter du greit da? Ja. Yeah. Ok, greit. Masse kos. Herregud, det ser ut som jeg prøver på deg. Ok, da kan vi se første scenen. Ja. Yeah. Mm. Det her er første innspillingsdag hvor alle skuespillerne var. Mm. Så det er på kjelleren, i kjelleren på Revolver, som er et utsted i Oslo. Mm. Og den første scenen som jeg fikk være med i. Mm. Men det som var her, det var jo at ingen av oss visste noen ting om serien. Nei. Så at jeg fikk være med i manuset, det var liksom, vi visste ikke hvor mye karakterene våre skulle være riktig, med en gang. Ok, riktig, ja. Så du tenkte nesten, kanskje det var en liten... B-roll i to episoder, kanskje. Ja, absolutt. Oi, såpass. Herregud. Men jeg bare også lurer på, før vi starter, det er 100 spørsmål jeg lurer på, som en Skam-fan som jeg er. Og det er jo bare at, hvordan i det hele tatt ble dere fem kjent? Var det via den første scenen der, eller er det andre ting dere gjorde før? Ja, fader, det her er første gang jeg henger med Josefine. Aller første gang? Ja, og jeg ble super intimidert, for hun er dritpen. Ja, ja, ja. Så Ina kjente jeg fra før, for jeg har vært i samme revymiljø i Oslo. Ja. Iman og Lisa har jeg aldri... Det var første gang jeg møtte dem. Ok, shit. Så du hadde ikke prøvespilt en gang heller med hverandre?
Så det var rett på opptak å spille? Ja. Herregud. Ok, vi må bare starte. Ja. Let's play and reaction nå. Og jeg vet akkurat hva som kommer ut. Jag kom ju ut av toaletten där och där satt jag med sån mentol och tog det liksom in I ögonen. Nej, mentolatum. Ja. För jag skulle få se ut som jag gråt. Jag klarte inte att gråta på kommando. Så jag bara satt där och sniffade sån allt som var liksom kunde göra mig tårevåt. Och så gick jag ut så vi måste ta den sån 3-4 gånger på jobbet. Åh gud, vad du blir sliten av att göra det. Jo, men jeg følte meg så jævlig som en skuespiller, da. Jeg bare, hva faen, det hardt, altså. For en debut, jeg må si det. Herregud. Kanskje jeg skrapte en vann eller noe sånt? Kanskje kiss? Kiss? De som cleaner der for eksempel Vi hadde ofte sånn, de var castet for å cleane Nei, seriøst? Så det var sånn, vi fikk hilse på dem Og så var det sånn, dette det paret som skal stå og cleane Nei, skjønner du det da? Nei Åh, han så kjekk Jeg kan bare si ting, jeg føler han Herman akkurat helt like I virkeligheten. Det ikke det? Litt snillere. Ja, snillere. Ja, det ikke så douchebag, men han liksom, jeg kan se på han bare... Ja, ja. Uff. Eller bare, vi måtte si, og si det stoppillet. Oh my god. Har vi ikke de pengene, jeg skulle? Det dårlig du da, Ville. Det dårlig du. Det jo ikke så ille. Kommer du ikke å bruke så mange? Nei, men jeg kan dusje med din arbeidet med din. Kiss. Nei. Nei. Det kiss. Ja, kiss. Det du også kiss? Herregud! Ja, men trill meg da! Hva skjer? Her var det så vanskelig å ikke le. Jeg tror jeg vi tok så mange ganger. Jeg har egentlig stoppet når vi... Åh, du spiller så bra! Skal vi snakke? Du, skal du? Ja. Du, ikke vær så lyre I USA. Åh, første scene! Herregud. Altså, det rart å se tilbake på det? Ja, veldig. Hvor lenge siden du har sett det da? Det her har jeg ikke sett siden det kom ut. Hæ? Nei. Nei! Jeg har ikke sittet og koset meg med det sånn ettertid. Men jeg husker noe av det kuleste. Da har jeg sett det flere ganger enn deg. Ja, ja. Helt sikkert. Helt sikkert. Noe av det kuleste var når det kom... For nå det rulletekst. Ja. Og så stod det bildet. Og så stod det mitt da! Ja, fy faen. Det synes jeg var så kult. Tenk, det her var starten. Og det så lenge siden jeg har sett sesong 1! Jeg får bare lyst til å se alt på nytt, jeg. Ja, ja, for sånn var... femte gang eller noe. Hvilken dere har, dere fem, Det derfor Skam var en så bra suksess. Ja. 100%. Ble dere veldig kjapt venner på sett? Eller hvordan var hvordan dynamikken sånn in real life på sett? Man liksom, man, først så var man jo bekjent det. Man blir mer og mer kjent med hverandre. Men akkurat da så var det på en måte bare å levere replikker. Mm. Og ikke noe... Og så noe var litt morsomt, og så av og til så brøt man ut av karakter og gode av hverandre. Men... Ja. Det tok tid. Ja. Første sesong var vi ikke
Vi var ikke uvenner, det var bare nei, nei. Det var veldig nytt. Ja. Men vil du si du ble litt først closest med da, av de fem, av de fire jentene? Jeg søkte først trygghet hos Ina, fordi jeg kjente henne så godt. Mm, ja. Og så ble jeg og Josefine veldig nære, fordi hun bodde jo I Trondheim, ja, Trondheim så hun måtte pendle. Ja, begge vi bodde I Trondheim, ja. Så første gang vi skulle spille inn, så tok vi buss sammen til Oslo. Ja. Det var da vi ble BFFs, ja. 7 timer på buss hjelp. Ja, ja, herregud. Og nå det jo ikonisk scene. Ja. Oh. Dick in the air. Let me see you put your dick in the air. Dick, dick. Oh, that's so bad. Dick, dick. Dick, dick. Ser ut som William. Så det skikkelig sånn der sleik. Oh my god. Jo, men vi må ha det ene og andre. Da skal vi se. Hun som sitter der med svart hår, Therese, hun var også på audition for Ville. Nei, ok, shit. Mm. Så det sto mellom meg og henne og en til. Ja. Og så ble det meg. Unnskyld, Therese. Sorry. Hei, Therese. Hei, Therese. Og så klemmer du så typisk man gjør på fest, ja, ja. Det utrolig bra. Her en annen, og det hadde jeg helt glemt, men dette det aller første, den første festen som vi spiller inn. Ja. Så da hadde, for at folk skulle liksom være flinke til å fulle, spille fulle, så fikk alle sammen en enhet hver. Ok. Men det her jo russebussen til Thomas. Mm. Så det ble jo ikke en enhet. Så dere drakk skikkelig mye? Ikke vi skuespillerne. Nei, nei. Mm. Men det ble liksom, til slutt så ble det skikkelig sånn fest på en måte, fordi gutta drakk liksom. Men jeg lurer på en ting også, at på sånne festscener, da kan dere egentlig ikke ha musikk, for det fucker opp lyden deres. Mm. Så det ingen musikk på disse scenene. Nei. Så det det høres ut som at det en stor fest, men så det lagt på I etterarbeid. Det litt rart, tenk hvor kleint det å spille denne festen. Ja, ja, og ingen... danse. Ja, men det som nå, vi skal bare... Ja. Jo, også, og vi må gjøre sånn... Ja. Vi må skikkelig, Å, herregud. Ja, hva annet var det? Jo, men etter den her innspillingen, hvor folk hadde fått lov til å drikke, så ble det bare null toleranse for alkohol på innspilling. Det ble det, ja. Vi skjønte at det gikk. Vil jeg spørre meg, vil jeg være med til Fia? Kan jeg spørre om en ting? Mm. Har du hukket opp med noen fra Skam? Skuespillerne? Nei. Ikke? Ingen. Ingen. Jeg og Josefine har jo klinkt noen ganger. Ja, ja, men jeg glemte jo jenter også. Alle skal med. Ja. Ja. Ja, nei, men det var nulltoleranse det også. Det fikk vi ikke lov til. Å gjøre, nei, off-kamera. Men du har klinet med Josefine noen ganger? Ja. På gøy? Ja. Ja. Da vet dere det. Josefine er ganske tatt. Jeg tror, jeg ikke helt sikker, at Herman gikk på dusjen som William. Nei, hæ? Ja, oi. Kapitalistisk arrangement, supermarkedsfattende. Men han en guttekvist, da. Han det. Å, den... Hva du gjorde? Her, fordi apropos god kjemi, alle som spilte par, de fikk jo tid til å liksom bli kjent med hverandre ordentlig. Men jeg og William skulle jo ikke være et par. Nei. Så her står vi, altså, bokstavlig talt, så står vi sånn mellom når det ikke opptak, og bare sånn ser ned I bakken, og så bare action! Jeg husker jeg synes det var så jævlig. Ja. Var han god til klima? Jeg tror Josefine gjorde han bedre. Ok. Hvis det lov å si. Fantastisk! Vet du hva, dere? Jeg har jo bare så lyst til å se gjennom. Dette var jo dritgøy. Ja. Så jeg tenker at, vet du hva? Vi må dele sesong 1 I 2 videoblogger. Så hvis dere har lyst til å se neste videoblogg, som enda med reaction med Ulrikke, for sesong 1 av Skam, så må dere huske å abonnere på kanalen, like, komme med kommentarer. Har du noen spørsmål til Ulrikke om Skam? Her det kanalen og kommentarfeltet du kan gjøre det på. Så ses vi da, dere. Ha det!